Thomas. I dag så er jeg samvittighetsfange hos Amnesty for å ha kritisert myndighetene. Jeg har sittet her i halvannen time nå og tenkt over hvor forferdelig mennesker som sitter i en sånn liten celle hver dag har det. Og jeg håper så mange som muligheten har muligheten til å hjelpe og delta i denne veldig viktige kampanjen med å sende Amnesty til 2160.